wondering sniper. Hey, let me fix your vehicle. Enemy vehicle just south of your location. A two can. That's a bunch of them. Oh my god. Cough on! Everyone shall have a tank. Jeg går død, faen. Jeg hadde drept han, hadde ikke jeg metalldetektoren vært der da. Da plukket de frem med halvpadden og skuddene. Dette er faen kveit, altså. Altså, dette er til 20. Det er bra. Du, ikke sitte der, og det er en jævla tank! Friendly, no. No. Det har gått litt, da. Hvor er det nå, sånn? If you want to be like, pot, you gotta... If you want to look like pot, you gotta be pot. Gå og tåk. Fyr som kommer ned til deg. Jeg reviver deg. Bullshit. Det var en delirious tank. Du er meg. Hva er 259? Skill points. På serveren. Ja, fordi serverpeier har sånn serverrengt. Men jeg hadde aldri hostet en Battlefield-server. Jeg kunne aldri hostet en Battlefield-server. Faen. Ja, det er ikke alles hos den Minecraft-serveren. Nei, det er bare, det er ikke så gøyt. Det er ikke så gøyt å drifte en Battlefield-server. Du kan bare løpe fra den. Det er objektivt oppe taket. Heismusikk, altså. Faen, ble du fucked? Jeg hadde kunnet dødd der. Jeg var helt noob. Heisen gikk ned med en gang. Der er jo en! Fann, det skulle noe i. Tok ikke meg, da. Heisen går ned igjen. Fordi jeg var redd for at flere ikke skulle komme. Du tipper feil, altså. Du burde ikke begynne å gamble. Og vent. Du mast 4000, da.
360. Ja, men du hadde jo det. Det sa du faen, vi skulle cash ut da. Hva det som skjer her? Hva faen? Hva faen som skjedde der da? Dekk meg da. Kom ut der og dekk meg. Let's go! Fikk knappen da! Åh! Ah, nå skal vi kjøre av de som er på taket her! Jeg fikk han nesten! Jeg kan nesten roadkillet da! Nå setter... Ja, det er instakill. Bare hvis jeg ruller sakte på deg, så er det instakill. Nei, han går ned igjen. Nei, enda en. Jeg tror vi dupet. Nei, nå må vi rigge. Hello, motherfucker! Og det... Du... Det blir jo faen meg... Det blir jo faen meg sol. Vi vil hoppe ned, da. Eller, hvor kan vi hoppe ned? Å nei, der er helikopter. Du... Har du innsett dette? Men vi elsker å campe på taket, altså. Faen! Strategi. Jeg er en liten fyr. Jeg fikk shotgun. Jævlig kult. Kanskje vi bytter team? Veldig trist. Fann så veldig jævla kjedelig fyr. De pleier ofte å ta folk som er. De var en liten squad. De pleier ofte å bytte folk som er ikke en full squad. Repairs. There is no repairs. Nah. Jeg hadde over tjellet så, og så hadde jeg drept hjelpe. Hva du gjør for deg, og hva du gjør for. Ice cake.
I killed some delicious ice cake. Oh my god. Slocked! Say chatten. I can't talk with the counter attack, I have to use a knife with me. Jävlig dying. Oh my god, jag går runt hjärnan och sen finns det att sprälla så fan. Ice cake plus skogsbacon är det tre. Är svensk. Är dansk. Är finsk. Är isländsk. Fan, en tank rätt vid sidan av mig. En fyr som begynner att skyta på mig. Vi lammar alltså. Jag må gå in i en annan squad så jag inte blir ute med alltså. Jag känner sig tapa. Jag spelar på en finne. Jag tror nästan att alla fun om att han är som heter Nihatal. Ska vi ringa där? Jag ser att det är inte en unge då. Han spelar Battlefield och det är 18 års åldersgränsen. Som du checkar på nätet då liksom. Fan sniper. Sitter här helvete och hängt där borta och inte träffar mig. Nej, det var jippa. Det var jippa med trippel. Happy Thanksgiving. Helvete. Det är jävligt irriterande. Det är ju akkurat som sån här trench warfare med ingen mansland mellan A och C. Simon kackar. Är han mer kack eller är han kackare? Jävligt nice. Det var ju det när de skulle Battlefield. Det är ju Global i Battlefield. Jo. Vet du hur god jag är i Battlefield? Eller hur god jag var. Jag har inte spelat det sånt här. Det är sånt 280 timmar.
det er noget gammel. All this time, oh no. Altså easy kill. Du kan gøre bursts. Eikog. Steika. Eikog bara man ja. Åh, det liker jeg. Ja. Ja, han får meg som en potet. Hans tanks, altså. Som ikke liker det med verden til, at jeg liker å spille inn på de, og dermed liker jeg ikke tanks. Skjønner du hva jeg mener? Nei, hva? Kan ikke se meg, jeg er inne i busker. Og vent, der kommer en hund kjort, kjent. Løytnant Per. Det er løytnant Per. Faen! Jævla bomber og fly! Skifte lag. Du vet ikke hvorfor jeg spiller her. Tenk inn it to win it. Det kommer tank igjen. Det kommer tank ikke noe tank. Se på poeng. Jeg er ikke på boost. Jeg er under boost. Og jeg vil vinne igjen. Oh yes, boom. Revolution. Han ser ut da. Faen, slutt å skyte meg. Jeg kommer ikke meg unna tanks. De er overalt. Der er en pain. Nei, for faen! Kom igjen, Vigen! Gevær så utrolig, vær så utrolig! Vigen, Vigen, Vigen! Kjør deg så jævlig! Kjør deg så jævlig!
Nej, för fan! Två stycken upp i handen. Jeg er i en squad som driver flanker. I bombet, en jävla hejs och en jobba ladda. Jag är stöck upp en jävla box. Jag är hackad. Du moddar. Det är basically samma som hacka. Vet du hvorfor? Fordi jag läste det i ett blad om... Jag läste ett magasin med artiklar om hvorfor konsolgaming är värre än PC-gaming. Ska säga negativt. Ska säga negativt eller? Nästan alla argument är fel. Alltså en invalid. Fan, ska vi skifta team? I didn't get checked. Leave. Because we're Overwatch.